Hjertelig velkommen til en regntung Bergenby I bydel Åsane, som ligger litt nord for sentrum, der vi skal se oppgjøret mellom hjemmelaget Åsane og Lillestrøm. Det Kristiansen I mål. Og så har vi Tobias Salkvist, Simen Raffen, Marius Amundsen og Alexander Malgalvis I forsvaret I det som et 4-3-3-system. Kasper Kairinen, Matthew og Fredrik Krogstad på midten og Torbjørn Kallevåg, Thomas Lene Olsen og Daniel Gustafsson I fremme. Og der vi I gang med runde fem av Obos-ligaen. Udal. Stoppes effektivt av Tobias Salkvist. Nå prøver de å komme seg gjennom, og det en strålskåring fra... Oi, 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 for en åpning for Lillestrøm. Torbjørn Kallevåg som skrur den forbi en totalt paralysert Eirik Østgaard I buret til Åsane. Drømåpning for Lillestrøm. Mareritt start selvfølgelig for hjemmelaget. Se på dette, får en liten stikk av nydelig veggspill der, og så skrur han perfekt rundt. Helt totalt utenfor keepers rekkevidde. Ser vi denne der. Det jo alldeles nydelig gjort av Kallevåg, og dermed så fikk vi en pangstart for Lillestrøm. Innlegget inn. Addison av Austevoll igjen bruker høyden sin. Nytt innlegg I 16. Det en bra heading, og så må jeg skåre ut, og så det, oi, det stor mulighet igjen for Lillestrøm. Ja, skaper sjanse på sjanse her nå. Først Salkvist som header, og så kommer den suseren like over. Ut til Kristoffer Larsen. Prøver han å finne en genial passning og klarer det til Blomberg, så ligger det igjen, og der det stor mulighet, og så skytes det I stolpen fra Åsane. Dobbeltsjanse, og Larsen blokkeres det skuddet. Kommer Lillestrøm I stedet for, brytes av Wollensten. Får vi se på Blomberg. Til Simen Larsen. Prøver han stikker mot Udal, gjør det, og Udal kommer igjen, og mål I stolpen! Gigantmulighet for hjemmelaget. Melgalvis, innlegg, og det stor mulighet for Lillestrøm. Det var nesten at de gjorde som I første omgang, da de skårte tidlig. Se denne passningen ned til Melgalvis, og det Kallevåg som serverer til Melgalvis, og så det nesten der inne at Lillestrøm øker til 2-0. Lene Olsen. Ja, skal det bli noe her nå, da? Ja, det nesten at det lykkes for Kairinen. Og det ikke over, og den jo gigantisk den siste der. Holder på å bli et selvmål. Her det nesten utrolig at det ikke ball til slutt går inn. Ja. Larsen. Skyter direkte og I mål fra Kristoffer Larsen! Som fører hjemmelaget tilbake inn igjen I poengene. Og den kom ut ifra ingenting. Overtar Åsane ball igjen. Skal vi se om de Wolfe går på siden. Det skjer ingenting der. Ut på høyre. Ja, nå det masse folk inne I boksen. Og Lorentzen, og så skårer Åsane. Og de har snudd kampen. Går via en Lillestrøm-spiller I mål. Så jeg vet ikke om Lorentzen vil få kreditert den. Men Åsane har snudd og tatt ledelsen på Myrdal. Og Lillestrøm I trøbbel. Og vi følger med. Skal vi se sjette corner for Lillestrøm. Den kommer utover og forbi alt og alle. Redding på streken der inne av Karlsås. Dramaet fortsetter. Og så det dårlig involvering. Og Åsane kan komme og slå kontra. Og der slås den ballen gjennom til Fredriksen. Og så kommer også Ueland på venstre. Og han kan slå ut. Han velger å gå selv. Og så legger han den I mål. Og Åsane vinner mot Lillestrøm. Det kan jeg garantere her og nå. Lillestrøm på et nytt topp. Slår langt opp. Wollensten der. Moses, får du til noe? Ja, jeg prøver å skyve ut til Ødemarksbakken, som ligger inn på bakkastet.
klareres under der. Der blåser dommer Kalle Hals for oppgjøret, og Åsane tar tre meget sterke poeng. Bare si det først da, Åsane var best totalt sett, det sier resultatet også. Jeg synes vi gjør ting bra innledningsvis i kampen, vi gjør de tingene vi skal, produserer en god del, har ganske god kontroll på kampen i store perioder. Burde kanskje omsatt mer av den trafikken vi har i perioder der også. Og så blir det for dårlig etter hvert. Vi senker oss i banen. Åsane får lov til å ta over slutten av, eller fra midten av første gangen og ut der. Og vi blir lave, og vi mister aggressiviteten, og vi tenker for sakte, og vi er for dårlige i omstillingsfasene. Etter bruddet så bruker vi for lang tid med ball, og vi er for upresise.